bestemor! Nå skal jeg vise deg hvordan du kan bruke din nye kaffemaskin. Først må du sette inn stikkontakten. Sånn. Så slår du på kaffemaskinen. Av- og på-knappen finner du her. Trykk på knappen en gang. Når disse knappene lyser, så er kaffemaskinen på. Neste trinn er å fylle kaffemaskinen med vann. Og her ser du en vanntank. Ta den ut og fyll den med vann. Så må du sette den på plass igjen. Sørg for at den sitter godt fast. Det eneste som mangler nå, det er å sette inn en kaffekapsel. Og kaffekapselene finner du her. Finn frem en kapsel. Dette er en kapsel. Hold den sånn, og legg den oppi her. Så lukker du igjen dette dekselet. Pass på at det sitter godt fast. Så må du finne en kaffekopp. Hvis koppen er for stor, så kan du ta opp denne og plassere koppen på kjøkkenbenken. Hvis du vil ha en liten kopp med kaffe, trykker du på denne knappen. Hvis du vil ha en stor kopp med kaffe, trykker du på denne knappen. Jeg ville valgt å lage en stor kopp med kaffe. Jeg vet jo hvor glad du er i kaffe, bestemor. Da velger du knappen som viser en stor kopp. Når du trykker på denne knappen, vil maskinen starte med en gang. Nå er kaffen ferdig. Husk å slå av kaffemaskinen. Kos deg med kaffen, bestemor!